ettermiddag. Her er lørdagens nyheter. 100 bøltevogner. Ja. Hei, Miss Sigurd. Nå vil jeg ønske lykke til med vel overstått julefeiring. En glede ønsker velkommen til årets siste kulturmagasin. Det jeg med sikkerhet kan love er at det ikke blir det siste kulturmagasinet. Man kommer til å ha 52 utgaver i 1996. Garantert. Og kanskje til og med enda mer, for man har planer om å utvide kulturavdelingen, deler den opp i flere seksjoner, sånn at vi får presentert ikke bare billedkunst, men alt mulig av kunst og kultur som skjer i hele distriktet. Konsesjonsområdet skal jo utvides. Det er langt ned til fylkesgrensen i sør, så det er nok kultur å ta av, det er helt sikkert. Dessverre så har Grete blitt syk, sånn at et av de planlagte innslagene i dag må dessverre utgå. Og det må også torge rundt denne uken, siden Grete er syk. Vi ønsker Grete god bedring, og håper at du er tilbake på jobb rett over nyttår. I dag så skal vi møte multikunstneren Fredrik Finne, og ja, her kommer han. Da jeg var ung, så søkte jeg alltid ut. Og jeg sier til ungdom i dag, begavet om meg, kom ut av Norge så fort som mulig. Norge er trangt, og det er lite. Jeg elsker Norge. Det er ikke det. Men jeg har alltid søkt sydover, til varmen, til Middelhavslandene, til Spania, hvor jeg bodde i 25 år, til Hellas, til Egeerhavet, hvor jeg har reist 14-15 ganger, til Sydfrankrike. Monaco for så vidt, selv om det er så kunstig. Men jeg har alltid gleden ved å komme hjem. For når jeg kommer hjem så oppdager Norge på nytt alt det vidunderlige tingene i Norge. Lukten i en gammelt hus i Telemark. Bjerken som blender seg over vannet. Sårheten i det norske landskapet. Og velden i det norske landskapet. Lengselen i de norske daler. Og så kom jeg til syden igjen, og i januar opplever jeg mandelblomstringen på Ibiza. Sølvskimmer i oliventrærnes kroner. Så jeg alltid oppdager syden på nytt, og Norge på nytt. Den vidunderlige vekselvirkning. Jeg er privilegert. Jeg er jo billedkunstner ved siden av alle mine andre gjøremål. Nå er det jo så slik at jeg både maler, og jeg laver teater, og jeg er mavet til å lave litt porselen eller glass, klunke på piano til husbehov uten noen som helst pretensjon selvfølgelig, og skrive bøker som i all ubeskjedenhet må si har hatt en viss respons blant publikum. Jeg får jo hundrevis av brever som takker meg. Og mitt ideal er nemlig ikke å nå så langt på et enkelt felt, som man selvfølgelig kunne ha gjort hvis man hadde bare dyrket ett yrke. Det er ikke så viktig for meg. Det viktige for meg er å dyrke alle de forskjellige talenter, hvor enn små og ubetydelige de er. Man har ikke lov til at de ligger brakk, for det er synd.
Og for så vidt er idealet for meg renessansemenneske, som dyrket flere ting samtidig. I Norge er det liksom ikke tillatt det. Man må enten være maler, eller forfatter, eller teatermann. Og det er noe suspekt ved det å dyrke flere ting i Norge. Som også er noe suspekt ved ordet elegant, eller raffinert, eller sophisticated. Mens i utlandet er det jo en helt selvfølgelig ting for kunstnere. Men i hvert fall som billedskaper prøver jeg å lave noe som er harmonisk. I mitt livsmønster av tilsynelatende rastløshet, splittethet og tilfeldigheter også, så har en søken efter ro og harmoni vært et meget viktig ledetråd. Og jeg prøver i den utstrekket det er mulig å bringe noe av dette inn i de bilder jeg laver. Jeg selvfølgelig, nei ikke selvfølgelig, men jeg er i hvert fall blitt kritisert for at jeg laver for pene bilder. Men som jeg sier, et vakkert bilde blir ikke nødvendigvis dårlig fordi om det er vakkert. Som et bilde ikke nødvendigvis blir godt fordi om det er fylt med nevroser. Som det selvfølgelig også kan være godt, selv om det er fylt med nevroser. Enhver kunstner, og også selvfølgelig jeg, er klar over det vanvidd vi lever i denne verden, med kriger, med hungersnød, med dødsfall, med barn, med alt nevnte. Vi får det jo slått i trynet hver morgen når vi åpner avisen eller hører radioen. For øvrig har ikke radio. Og også jeg er klar over det. Så min protest er på en måte med motsatt fortegn. Jeg prøver å vise noe med harmoni. Noe som kanskje gjør sinnet litt lysere og lettere. Og selvfølgelig, når vi snakker om å gjøre så mange forskjellige ting, så er det jo en selvfølgelig at alle kunstarter er beslektet på en eller annen merkelig måte. Først og fremst må jeg tenke på musikk og billedkunst. Paul Klee og musikken, for eksempel, som er et meget nært slektskap, og som er kjent av alle. Men alltid er det noe som er et fellesskap, fellesnevner i alle forskjellige ting. Blant annet i proporsjoner. Og jeg har jo lavet en god del dekorasjoner og kostymer til teater i mitt liv. Både på Nationalteatret og i utlandet. Og det er også et slektskap med alle de andre tingene. Jeg hadde den store glede å lave kostymene til Bentheim Bårdsens oppsetning av Catalina i steinbruddet ved 4. kirke på Sørlandet for et par år siden. Som var en veldig morsom oppgave, for å gjøre en fantastisk bakgrunn som minnet meg om teater i Epidaros i Hellas. Da måtte jo allting forsterkes. Det var veldig dramatisk, så allting måtte forstørres i kostymer, i farver, i gruppevirkninger, i slep, i volymer, i alt. Men jeg må jo si at jeg liker å prøve å gjøre forskjellige nye ting. Her har jeg nettopp lavet et porselenservise. Jeg har aldri gjort det før i mitt liv. Jeg liker å forske i nye veier. Og her har jeg prøvd å lave noe som er pent. Kun blått til lyst, kun blått for å glede sinne. Intet annet. Da man spiser, hvorfor skal man ikke spise på noe som er pent? I stedet for bare noe som er anonymt. Ja, vi snakket om det. Et kunst, ja. Jeg hadde jo en utstilling på Høvikodden for noen år siden. Som ble besøkt av 74 000 mennesker. Det største besøkstall, så vidt man vet, noen gang. På et museum eller utstilling. Og selvfølgelig. Selvfølgelig måtte jo janteloven tre i funksjon. Og meget sterkt. For i Norge kan man gjerne ha suksess. Ikke for stor suksess. For da trer janteloven i aksjon. Og den har jeg møtt. Meget sterkt. Og enda verre er det jo at man faktisk har tjent masse penger
Det er jo helt utilgivelig. Jeg har også møtt direkte ondskap. Men jeg har lært i livet at man ikke skal slåss mot det onde. Men da du går gjennom meg, du forsvinner. Du skal ikke slåss mot det, for da bare gjør du det verre. La du gå gjennom det, passere det, gå videre, glem det. Jeg skal for øvrig ha en utstilling, stor utstilling i Trondheim i forbindelse med min 80-årsdag nå til høsten. Og gud, 80-årsdag, jeg mener selvfølgelig 85-årsdag. Og det er en del av de samme bildene som jeg hadde i Tromsø, en stor utstilling i fjor. Det er jo noe som kalles den skapende prosess. Og hvordan den fungerer har jeg ikke peiling på. Jeg kan nevne et par eksempler. Jeg lå på min seng en gang og lyttet intenst. Jeg hørte ikke på, jeg lyttet alvorlig til en innspilling av en Chopin-sonate av vår store og praktfulle pianist Leif Ove Andsnes. Og uten at jeg hadde gjort noe som helst, så plutselig, midt i det hele, så satte det seg et bilde på netthinnen. Helt konkret. Som jeg med en gang noterte ned. Og det lavet jeg et bilde efter. Hvordan det skjer, vet ikke jeg. En annen gang, så hadde jeg tegnet noen solsikker. Ute på en eng en vinternatt. Det var noen forfrosne solsikker som lennet seg over sneen.